Men jeg må spørre, er begge single nå? Ingen kommentar. Blir vel svaret, tror jeg. Ja. Okay. Ja. Mm. Det er et dumt svar hvis ja, vi tar ingen kommentar. Ja. Og du, jeg er single. Jeg har sagt det allerede, så det er for sent. Det er alt for sent. Er du på Tinder nå? Nei. Men jeg har sett deg på Tinder før. Ja. Og da har jeg alltid lurt, når du er en så stor stjerne, hvordan er det å være på Tinder som kjendis? Nei, Tinder er ikke så... Den bare ligger der, på en måte. Jeg har ikke brukt det på lang tid. Egentlig aldri brukt det noe særlig. Men, ja. Så jeg er ikke noe særlig på Tinder, egentlig. Så, nei. Ja. Ikke nå lenger, antar jeg. Nei, jeg har aldri liksom... Tinder er ikke helt for meg, da. Jeg er ikke så fan av. Ja. Men da du lastet ned, da var det mange som trodde du var fake. Det aner jeg ikke. Eller, altså, jeg har fått mye meldinger om det og sånn. Om at er det deg, er det fake, er det sånn sånn. Og det har jo vært noen fake brukere og sånn da. Og det er jo helt merkelig. Men folk får noe å holde på. Mm. Ja, det er da man vet man har stjerner der, fake Tinder-profiler der. Ikke sant? Det er jo målet i livet. Mm. Men hva er første åpningslinjen på Tinder når du brukte det da? Nei, det var ikke noe... Det var ikke noe... Det har ikke noe godt svar på, altså. Er det her litt ubehagelig? Er det litt kleint? Det er det, ja. Det er det, ja.